President, vi er fremdeles i en pandemi. Heldigvis faller ledigheten og flere kommer i jobb. Nå er det viktig å fortsette Solberg-regjeringens arbeid med kompetansereformen. Lære hele livet for å sikre at vi har rett kompetanse på rett plass, for å styrke konkurransekraften i årene som kommer. NHOs kompetansebarometer melder om at 6 av 10 medlemsbedrifter mangler arbeidskraft med rett kompetanse. Så det haster. Vi må legge til rette for at den enkelte kan velge å ta utdanning, og at det finnes nok relevante og fleksible utdanningstilbud som kan kombineres med jobb. Det første er adressert ved å gjøre Lånekassen mer tilgjengelig for voksne som ønsker å ta utdanning. Det andre handler om å gjøre det enklere for institusjonene å opprette studiepoenggivende utdanning med egenbetaling rettet mot arbeidstakerne. Endringer knyttet til å kunne gjenbruke innhold fra ordinære studietilbud for å utvikle utdanningstilbud med egenbetaling har vært viktig for å gjøre det enklere å få på plass flere tilbud. Denne uka meldte imidlertid statsråden at de varslet endringene i egenbetalingsforskriften, som skulle trådt i kraft fra 1. januar i år, er utsatt til neste år. Det er interessant å vite mer om vurderingene som er gjort bak denne beslutningen, som gjør at en velger å utsette nye regler om egenbetaling. Så kan statsråden redegjøre for de eventuelle endringene regjeringen vurderer knyttet til egenbetalingsforskriften, og videre om deler av forskriftsendringene som omhandler muligheten for å gjenbruke undervisningsopplegg kan gjennomføres som planlagt. Statsråd Olav Borten Moe. Ja, takk, president. Jeg tror målet deler vi alle sammen, knyttet til både fleksible utdanningsløp, mulighet til å koble seg på og ta etter- og videreutdanning for godt voksne aldersgrupper senere i utdanningsløpet, mobilisere en større del av befolkningen knyttet til tett i kompetansehullene som vi helt åpenbart kommer til å ha fremover i det norske samfunnet. Det er jo et tema som står svært høyt på min agenda, og som vi allerede har fattet en del vedtak for å få på plass, blant annet gjenåpning av campus på Nesna og en betydelig opptrapping innenfor spesialisering av sykepleie og antall sykepleiestudenter rent generelt. Når det gjelder den forskriften som representanten henviser til, så er det mitt inntrykk at det gikk fort i svingene ved forrige regjering sitt arbeid med den. Vi har fått inn svært mange tilbakemeldinger fra sektoren knyttet til at det er vanskelig å håndtere, at det faktisk til og med kunne virke kontraproduktivt knyttet til de takene man satt på egenbetaling. Det er ting som vi har behov for å vurdere nærmere og se på før vi eventuelt velger å iverksette den sånn som den forelå fra forrige regjering, eller at vi velger å gjøre endringer i forskriften ved neste sving. Det må vi komme tilbake til. Hagerup. Takk, president. Ja, det forundrer meg jo ikke at sektoren ikke har dårlig tid, men det forundrer meg litt at statsråden ikke har dårlig tid for næringslivet. Det er jo de som melder dette behovet, der en har arbeidstaker som ikke får den rette kompetansen. Og da er det tankevekkende at det første regjeringen gjør er å utsette noe som kan utfordre universitet- og høyskolesektoren til å åpne for denne type utdanningsløp. For det finnes i dag for få videreutdanningstilbud rettet mot næringslivets behov, og de trenger skreddersøm, både gjennom små og store fleksible program som kan kombineres ved siden av jobb og familieliv. Norsk arbeidsliv stiller høye krav til arbeidstakernes kunnskap og kompetanse, og det er jo også et av våre fremste fortrinn. Og vi må da sørge for muligheten for oppdatert og formalisert kompetanse, og det må finnes et tilbud som treffer alle. Og dette haster. Og i universitets- og høyskolesektoren. Så derfor vil jeg spørre statsråden, hvordan vil regjeringen sikre at høyere utdanning blir tilgjengelig for personer som allerede står i arbeid, og at universitetene og høyskolene lettere kan opprette utdanningstilbud for de som står i jobb? Statsråd Borten Moe. President, jeg er oppriktig usikker på om den forskriften forrige regjering vedtok ville ha virket etter de hensiktene som representanten her redegjør for. Jeg tror tvert imot at det er en ganske stor sjanse for at den kunne virke kontraproduktivt, at du ville ha fått et mindre utbud av akkurat de utdanningsløpene og utdanningsmekanismene som her etterspørres. Det er imidlertid noe som jeg og regjeringen har behov for å gå litt djupere inn i og vurdere, og derfor så valgte vi å utsette denne forskriftsendringen. Hva ellers gjelder den mer generelle problematikken, så har vi både varslet en full gjennomgang av universitets- og høyskoleloven. Vi kommer til å gå gjennom finansieringssystemet. Finansieringssystemet for sektoren kommer til å være, tror jeg, helt sentralt for hvordan man klarer å nå de
målene og behovene for som samfunnet har for etter- og videreutdanning. Og så handler det også selvsagt om å se på både dimensjoneringen og oppsettet knyttet til systemene våre for høyere yrkesfaglig utdanning og fagskolesystemet. Alle de tingene er varslet i Hurdalsplattformen, og alle de tingene kommer til å bli presentert for Stortinget i løpet av neste år og året deretter.